Det ble jo plutselig en veldig spesiell kveld. Rett før jeg skulle legge meg til å sove, jeg var frem på kanten her, så oppdaget en ordfugel som satt ned for skråninga. Jeg kan tenke meg til 40-50 meter unna meg satt en ordfugel i et tre og spillet. Og jeg tok noen bilder og filmet litt, gikk i posen og la meg. Mens jeg lå der og skulle felle til ro, så hørte jeg en lyd her oppe. Tenkte kanskje det var elg litt nede i skråninga. Og så hører jeg på nytt og kikker opp, og 3-4 meter unna meg, så der var ordfuglen. For å gjøre en lang historie kort, så jeg blir å ta det med i filmen, det som skjedde. Men han gikk rett og slett til angrep. Og jeg fikk, før han, det kom så langt, så fikk jeg nå lurt opp glidelåsen, så jeg fikk beina fri, og jeg kom meg ut. Og fotostativet, så jeg slo vilt, og jeg traff han i kroppen, i halsen, i høyet. Og han bare fortsatt å angripe. Så etter en stund så fikk jeg nå et grep rundt halsen på han. Det hadde jeg hatt før det også en par ganger og slengte han unna. Men han kom tilbake. Og så når jeg da fikk tak rundt halsen, så fikk jeg gått frem på kanten her. Og da bare heiv han over kanten. Og han flaksa litt grann. Så forsvant han nå mellom trærne. Og borte var han. Og jeg har ikke sett han siden. Men jeg er en sånn høvelig oppkar, altså, og legger seg da ingen hensikt. Og ikke tar jeg sjansen på det heller. For jeg vet at de kan gjøre stygg skade hvis de slipper til. Så hvor fuglen er, det vet jeg ikke. Jeg sitter og har et lite kaos å rydde opp etter, og så pakker jeg. Så selv om det er natt nå, så da drar jeg heller hjem. Jeg tror det er det tryggeste. Men en opplevelse var det, og det gikk bra. Jeg har fått med en blånegel og en øm knoke. Så hva som har skjedd, det vet jeg ikke. Men en artig opplevelse på en måte når den gikk bra. Men jeg leker meg ikke med den der fuglen. Det gjør jeg ikke. Så jeg skal ta med nå på filmen noe opptak. For jeg fikk tatt opptak med telefon og med gimbalen og med kamera. Så jeg har det bra dokumentert. Så god fornøyelse. Jeg glemmer at jeg kommer hjem og ser det selv. Hvordan det ser ut. Nei, bort. Nå er det nok. Nei, du kom deg bort. Nei, kom deg bort. Min gode venn.